Jeg skal si litt om hvordan man kan bruke sosiale medier til å få MIFs budskap ut, få fram Israels sterkeste argumenter, gjøre venner og kjente oppmerksom på med Israel for fred. Først litt bakgrunn. Hva er sosiale medier? Og det er jo sånn populært ord, et ord i tiden, et uttrykk i tiden. Og det er mange ulike definisjoner. Sosiale medier er sosiale software som legger til rette for menneskelig kommunikasjon. Sosiale medier bruker nett- og mobilbasert teknologi for å støtte interaktiv dialog. Som om ikke dette møtelokalet kan også bli sett på som et sosialt medium hvis man trekker det veldig langt ut. Men i dagens sammenheng så er det altså først og fremst et medium som bygger på informasjonsteknologi. Og med interaksjon så menes blant annet deling, rating, tagging, poste kommentarer til bilder, artikler eller annet innhold og informasjon. Og jeg tok med denne grafen for at dere skal få et inntrykk av hvordan antallet sosiale medier har økt i USA fra 2003 nå til 2010. Fra nesten null til over 1200 forskjellige sosiale medier. Og det er klart det er bare i USA, så har man et utall i hele resten av verden. Og det sier seg selv da at det er enormt mange ulike møterom, og man må velge ut hvor man vil være aktiv. Ofte kan man snakke om 6 ulike typer sosiale medier. Det som man kan kalle samarbeidsprosjekter i form av en wiki. Hvor mange kjenner Wikipedia? Jeg kommer til å stille noen sånne spørsmål, sånn at jeg vet at jeg har dere med, har dere med meg. Pluss at jeg også må vite litt om hvem jeg snakker til. Så har man blogger og mikroblogger, og den mest velkjente mikrobloggen nå de siste årene har jo vært Twitter. Og så har man innholdssamfunn, der det viktigste kanskje ikke er å levere kommentarer, men å levere videoer, levere bilder. Et typisk innholdssamfunn kan være YouTube, som handler om videoer. Flickr, som handler om bilder. Og så har man sosiale nettverk, som Facebook. Og Facebook er jo det mest brukte og utbredte sosiale medier i Norge. Og naturlig også det som får mest omtale. Men i andre land så er det helt andre nettverk der de store massene har kommet inn i. Og der Facebook står relativt svakere da. Så har man også helt virtuelle spillverdener. World of Warcraft fikk jo oppmerksomhet i forbindelse med en rettssak som var her i byen tidligere i år. Virtuelle sosiale verdener, der man går inn og blir født på ny, som man ville sagt, i en religiøs språkdrakt, og noen av disse spillene bærer også navn, for eksempel Second Life. Man bygger seg en ny virtuell identitet og historie og vennskap. Så, som dere forstår, så er det masse ting her som vi ikke kan snakke om på de neste 45 minuttene. La oss se litt om sosiale medier i Norge. Og dette er status fra Statistisk sentralbyrå nå fra andre kvartal. 63% av det norske folk bruker ulike typer sosiale medier. Flere kvinner enn menn. Så på menn, kvinner nærmere 70%, menn er da i overkant av 50%. Og det som er interessant å se er at økningen fra andre kvartal 2011 til andre kvartal 2012 har vært dramatisk i de eldre aldersgruppene.
Fra i alderen 55 til 64 år så har andelen som bruker sosiale medier økt fra 28 til 41%. Og tilsvarende fra 13% til 20% i aldersgruppen 65 til 74. Og ser vi at i aldersgruppen 25 til 34 år så har andelen som bruker sosiale medier gått ned fra 2011 til 2012. Så der ser man en motsatt utvikling blant de unge. Så hvordan er denne bruken av sosiale medier i forhold til andre internettjenester? Det ble for høyt, ok. Takk. 93% har nettilgang hjemme. Og 85% leser nettaviser. 86% bruker nettbank. Så vi ser at sosiale medier har ikke nådd helt opp til de mest brukte nettjenestene enda, men det nærmer seg. 76% kjøper varer og tjenester online. 28% har også solgt varer eller tjenester online. Så litt om MIFs historie i tilknytning til sosiale medier. Allerede i vinteren 95-96 så åpner MIF en hjemmeside på internett som en av de første interesseorganisasjonene i Norge. Da var det Jan Sigve Særsten som bor på Bømlo som bygde den siden. Og ganske tidlig, dette kjenner jeg ikke detaljen i, men han opprettet i hvert fall en såkalt gjestebok. Og det er klart at med dagens teknologi så ville man ikke tenkt på gjestebok som noen typisk sosialt medie. Men det var et sted der folk kunne legge igjen en hilsen. Det ble interaktivt, for man kunne også da kommentere andre hilsener som hadde vært, og man kunne gi tilbakemelding på innholdet som lå på siden. Så ble jo da de nye nettsidene til MIF, de ble lansert i januar 2001. De nye i forhold til de aller første, tenker jeg da. Under titelen Porten til Midtøsten, og ganske snart så fikk vi også flyttet fra et mer mystisk domenenavn, så kom vi inn til et kort domenenavn, mif.no. Og helt fra begynnelsen av, fra da mai 2001, så lanserte vi et debattforum. Og da fikk du enda mer denne interaktiviteten. Så bare i løpet av det første året så har jeg kopiert all debatten som var i løpet av det første året. Limer du det inn i Word, vanlig tekst, så er det altså 858 sider som ble produsert i debatten mellom folk som, alt fra folk som hater Israel og jøder, til folk som elsker de, kanskje mer enn både Israel og jødene noen ganger setter pris på. Så du hadde hele den bredden der. Og det var et enormt kunnskapsbase som etter hvert da ble bygd opp i dette forumet. Så de som var med i debatten helt fra begynnelsen av, hadde sjanse til å lære mye. Både av hvilke argumenter som motparten kan smadre, og hvilke argumenter som er sterke. Så var det noen tekniske problemer med dette første forumet, så kom vi til september 2002, og vi fikk et nytt debattforum, som per i dag enda er aktivt, og som har over 100 000 innlegg. På det mest aktive året, fra september 2005 til september 2006, så var det 31.500 innlegg i forumet. Det vil si et snitt på nærmere 100 til dagen. Av flere hundre ulike brukere. Så ser vi at i april 2008 så begynte vi for alvor å gå inn i sosiale medier som ikke var driftet og tilrettelagt av MIF. Først var det på Nettby, som var et sosialt møtested som VG-nett drev. Det ble etter hvert historie.
Og da jeg for alvor gikk inn der i våren 2008, så oppdaget jeg at det var en gruppe allerede som het Med Israel for fred. Der var det en tenåring som hadde startet det, og vi fikk overta den, og vi gjorde den til den offisielle gruppen. Men det ble aldri maks oppimot 200 medlemmer der, og kort tid etterpå så fikk vi engasjement på Facebook, hvor det var mye større aktivitet. Og der forstod jeg med en gang at det er ikke vits å satse på Nettby, sats på Facebook. For det, hele tanken er jo at man må være der man treffer folk. Og det er mitt første råd til dere også, når vi kommer tilbake senere i foredraget, at du må finne det mediet, den kommunikasjonskanalen, som du kan treffe mennesker som du har påvirkningskraft mot. Hvis ingen av vennene dine er på Facebook, så trenger ikke du være på Facebook. Vær så god, Solveig. Vær så god, Jan Benjamin. Men, ja, du har kanskje noen venner på Facebook, rett forresten. Så hvis de er der, da må du gå inn. Sånn var det, det var min erfaring. Rent personlig, jeg nølte lenge på privaten å gå inn på Facebook. Men etter hvert så forstod jeg at mine kamerater... Åja, nå har jeg snakket for mye på denne sliden. Når jeg oppdaget at mine kamerater nesten ikke leste mailene som jeg sendte til dem, men heller var opptatt av hva som skjedde på Facebook, så forstod jeg. Hvis jeg skal nå dem, så må jeg gå på Facebook. Sånn kan det være for deg også. Så... går vi tilbake til denne historien. September 2008, altså bare noen måneder etter at vi hadde etablert oss på Nettby, så skjedde akkurat det samme der. Når jeg gikk inn på Facebook, så jeg allerede at her var det en gruppe med 700-800-900 medlemmer. Dette, som heter Nordmenn som støtter Israel. Og dette var en tenåring oppe i Molde, som jeg kontaktet. Og han ville mer enn gjerne gi gruppen over til MIF. Så MIF overtok den gruppen som vår offisielle gruppe. Så har vi da siden våren 2010 opprettet en Facebook-side. Og hovedgrunnen til at vi gjorde det, det var sånn Facebook ønsket at organisasjoner og bedrifter skulle lage side. Og de satte også en øvre grense, tror jeg, en periode på 5000 medlemmer i en gruppe. Så hvis vi ville vokse så måtte vi over 5000, så måtte vi lage en side. Så bare for å få fram veksten på den Facebook-gruppen, så etter at MIF overtok den, så økte den raskt fra 900 til 2000 medlemmer. Og så kom Gaza-krigen, og i løpet av noen 3-4 uker så økte den fra 2000 til 4000 gruppemedlemmer. Sommeren 2009 så åpnet vi også da en Twitter-konto. Og her kan dere se statusen per i går kveld på MIFs Facebook-engasjement. 5264 liker MIF på Facebook. 607 snakker om. Og det, Facebook er ikke helt presise med, tror jeg, med å beskrive hva det betyr, men det betyr at så og så mange har klikket, liker, eller lagt igjen en kommentar i løpet av en uke eller to. Og hvis man sammenligner da MIFS-tall med andre aktører, enten det er aviser eller politiske partier, organisasjoner i Norge, så ser vi MIFS 5264 er større enn Dagen, dobbelt så stort som Kristelig Folkeparti, større enn Vårt Land, større enn Dagsavisen, men litt mindre enn Norsk Folkehjelp, betydelig større enn Israelsmisjonen, nesten i ferd med å ta igjen SV. Stå på, kom deg inn på Facebook igjen, Benjamin. Fremskrittspartiet er mye større enn oss. Fagforbundet er dobbelt så store. Men vi ser at når det gjelder tallet for snakker om, så har Fremskrittspartiet og Dagen hatt større tall enn MIF. Alle de andre har mindre tall. Alt dette handler jo om hvorvidt man klarer å levere innhold som er aktuelt for folk. For det at 5000
Like MIF, det betyr ikke at 5000 leser alt det som MIF legger ut på Facebook. La meg ta en liten avstikker inn her. For 12 timer siden i går kveld, da jeg sydde sammen de siste bildene her, så la jeg ut denne teksten. Klokken 11:30 søndag skal Konrad Myrland fra MIF holde foredrag om temaet «Hvordan bruke sosiale medier i forsvar av Israel». For å få en måling på hvor mange som leser dette de neste 12 timene, vær så snill og klikke liker. Så er det altså 205 personer som i løpet av de siste 12 timene har klikket. Men du må huske at 8 av de timene var jo natt, der folk sov. Så det er et veldig høyt tall, vil jeg si, i forhold til reaksjoner som vi får på andre ting vi legger ut, hvis vi bare legger ut link til en artikkel og så videre. Så er det to som har lagt igjen en kommentar. Men så står det nederst, Facebook skriver nederst her, at 1928 personer så dette innlegget. Så nesten 2000 skriver Facebook at så innlegget, men bare 210% har klikt for at de kanskje har lest det og gjort noe med det. Jeg bare viser dette for å få fram at selv om tallene kan se store ut, så er det en utfordring å få budskapet gjennom i all den støyen som er. Alle som har mer enn 50 venner på Facebook vet hvor mye støy det kan bli hvis man ikke ordner seg sånn som man vil. Ja, så har vi da antallet medlemmer i gruppen vår, det har ligget noenlunde stabilt de siste årene, rundt 4500. Og jeg gjør ingenting for å, jeg gjør eller veldig lite for å bygge tallet i den gruppen. Den brukes nærmest mer som et debattforum. Israel-venner av alle slags typer legger ut og deler stoff der. For der tror jeg, hvis man deler det der, tror jeg faktisk det blir mer synlig for hvem som helst enn hvis man deler det på siden. Det kan være litt etter hvordan man innstiller det. Så har jeg altså da også en jobbprofil med nærmere 1000 venner. I tillegg så har vi lokale grupper for hvert eneste av lokallagene. Før så pleide vi å sende arrangementinvitasjoner for møter i Bergen til alle de 4500 medlemmene av nordmenn som støtter Israel. Men det var ikke så populært. At de 4000 som bor utenfor Hordaland også fikk invitasjon til det som skjedde i Bergen. Så vi opprettet lokale grupper. Så den invitasjonen til de lokale arrangementene går nå ut til de lokale gruppene. Og der håper vi at, altså der trenger vi jo, der trenger vi hjelp av dere til å øke antallet personer, for eksempel i Østfold-området, som er med i den gruppen, sånn at de får invitasjon. I Oslo, sånn at de får invitasjon. Men når vi har et sånn nasjonal arrangement som dette, så har vi da sendt ut MIF-forum i Oslo siste helg i september. Der har 15 stykker sagt at de skal. Sånn? Og her ser vi bilder av Geir, der ser vi bilder av Kjetil. Og der ser vi at Paul Goldstein skal hit, han sitter her, sånn. Så noen av dere visste, og så stod det 37 har sagt at de skal på kanskje komme. Og så er det da 3537 som står fortsatt på at de er invitert, de har ikke svart på om de skal komme. Og så er det mange som har sagt at de ikke skal komme, derfor er ikke deres tall lenger med. Det forklarer differensen på at opprinnelig så blir omkring 4500 invitert. Ok. For dere som følger MIF på Facebook, så blir dette lite nytt. For dere som ikke er på Facebook, så kan det bli over hodene på dere, men jeg håper at det blir litt nytte for alle parter. Så litt om MIF på Twitter. I løpet av de siste drøye 3 årene, så har MIF, ved undertegnede da, først og fremst, eller i sin helhet, lagt ut 4184 tweets. Det betyr meldinger som er mindre enn 140 tegn. For det er begrensningen på Facebook. Så kan man skrive en tekst. Nei,
Det begrensningen på Twitter. Man kan legge ut en tekst, og man kan legge ut linker, og man kan legge ut bilder. Så det cirka et snitt på 3,5 per dag. De som virkelig satser på Twitter og ønsker å ha mest mulig følgere og sånn der, de deltar i mange debatter som pågår på kveldstid ofte, og da går jo meldingene, da blir det masse meldinger. Så det MIF har lite Twitter-aktivitet, fordi at det lite sånne debatter jeg har involvert meg i, men ofte så deler vi linker og så videre. Men av og til når det en debatt som er verdt å ta opp, så, og tiden tillater det, så kaster jeg meg jo inn. Så vi har ca. 1700 norske følgere på Twitter. Og det gir MIF en Twitter-rank på 1319 ifølge et sånn nettsted som rangerer, twitter.no. Det vil si at det er bare 1300 som har flere følgere enn MIF i Norge. Og dette illustrasjonen til høyre, den er jo for liten til at dere kan se, men den skal vise hvilke følgere av MIF som igjen følger hverandre. Toppfølgerne, og da er det alt fra Jonas Gahr Støre, Jens Stoltenberg til Venstre og PST Norge og ja, politikere og journalister og så videre. Så nå kommer spørsmålet. Alt dette kan ha vært unødvendig å snakke om hvis ingen av dere er på Facebook. Så da begynner vi med Facebook. Hvor mange av dere er på Facebook? Ja, men det er jo over 60%. Så da er vi... hvor mange er på Twitter? Ja, men det tror jeg også er høyere prosentandel enn det norske folk. Bra. Hvor mange har egen registrert YouTube-konto? Hvor mange bruker andre? Hvor mange bruker Google Plus? Ja. Det har ikke helt slått an i Norge. Jeg har registrert en konto, men jeg forstod at det var ikke noen folk der, så det er ikke vits å bruke tid. Selvfølgelig kan det være nettverk i Norge også, eller nettverk i Norge også som bruker det, men det er først og fremst Facebook som har slått an i Norge. Men finnes det sosiale medier som er undervurderet? Der er det. Snakk om MIF med gammel teknologi. Er ikke telefonen et fantastisk bra sosialt medium? Hæ? Så dette er min oppmuntring til dere som kanskje ikke vet hverken for eller bak på Facebook og Twitter. Snakk om MIF, del om MIF med gammel teknologi. Du har vært nå på et seminar hele helga. Og i løpet av neste uke så snakker du med 10 personer på telefon. Nevn hva du lærte. Nevn hvor bra MIF er. For det er jo det handler om, samme hvilken teknologi man bruker. At man snakker om det som man har lært, kommer frem med Israels versjon. Så nå... Dette foredraget ble jo annonsert som en workshop. Jeg har ikke funnet så veldig mange oppgaver til oss. Men vi har en oppgave nå. Hvor mange har med mobilen? Den er jo også, det er her sikkert 98%. Og nesten alle kan skrive SMS. Så nå tar vi frem mobilen. Ofte så blir vi bedt om å skru den av. Alle tar frem mobilen. Og så skriver vi en SMS. Og den sender vi til minst 5 venner eller kjente. Jeg håper de alle vet at de kan legge på mange kontakter når de sender meldingen, så at de slipper å skrive meldingen, den samme meldingen 5 ganger. Hvis ikke, så kan du få noen til å lære deg det. Og så kan du skrive: jeg deltar på et MIF-seminar i Oslo i helgen. I dag morges hørte vi at... Der
Hva hørte vi? Det kan være forskjellig fra den enkelte. Men vi hørte om Syria og hva som har skjedd. Vi lærte at over 30 000, kanskje 60 000 mennesker har blitt drept i løpet av de siste to årene i den arabiske verden. I krig og konflikt. Og hvis alle vi hadde gjort det nå, jeg ser mange av dere, dette vil vi ikke. Alle ikke tale om at Konrad får meg til å gjøre dette. Mange av dere sitter med det. Men hvis vi hadde gjort det, så er vi kanskje 50 stykker her nå, ganger vi det opp med fem, 250 mennesker, hadde vi en gang fått vite. Og på SMS er det mye mindre støy enn på Facebook. Mye mindre støy enn på mail. Så vi må ikke tenke at siden vi ikke har Facebook, så kan vi ikke forsvare MIF eller forsvare Israel på sosiale medier. Alle har mobil, alle har telefon. Jeg har allerede sagt det, så bruk det som passer deg. Du kan ikke, her er det logoer fra hundrevis av sosiale medier, og du kan ikke være på alle. MIF kan ikke være på alle. Alle MIFs 6200 medlemmer kan ikke engang være på alle. Så ingen kan spre sitt budskap i alle mediene. Hvor får du best kontakt med venner og kjente som du kan påvirke? Hvilke sosiale medier passer best for dine IT-ferdigheter og din uttrykksmåte? Er du kunstner og liker å ta bilder, men du liker ikke å formulere tankene dine i velpoengterte avsnitt nedover, så trenger du ikke å føle at du må åpne en blogg der du kommenterer alt som skjer i Israel, alt som skjer i Norge. Men du kan ta bilder som du sprer gjennom sosiale medier, som forteller en historie om Israel. Du kan finne bilder som du kan redigere, som du kan publisere her og der. Og hvis du har nok med å bruke internett til nettbank og e-post, så kan du bruke e-post. Det kommer vi tilbake til. Så vi må finne ut hva som er tidseffektivt for oss. Hvordan kan vi i løpet av kortest mulig tid, mest mulig effektivt, nå ut til flest mulig som kan forventes å gi en positiv respons eller å lære noe. For e-post er det andre undervurderte sosiale medier. Det er fortsatt sånn at Facebook har langt igjen før det tar igjen e-post. Kanskje nå, det er alltid ulike tall for hvor mange Facebook-brukere det er. Men se at det ligger rundt 1 milliard, så er det i hvert fall 2 milliarder som bruker e-post, nærmere 2 milliarder. Så vi har allerede hørt at 63% av det norske folk bruker nettsamfunn, sosiale medier, mens 89% bruker e-post. Nesten alle bruker e-post. Og det er mye støy, både støy, det mener jeg at det er så mye, det er ikke sånn at man setter seg ned og bare lese en e-post som regel. Som regel kan det kanskje være 10 e-post, eller kanskje det er enda flere e-post som du må behandle. Og i all slags ulik grad av viktighet, alt fra e-fakturaen fra kommunen til spammeldingen fra Mr. Lu i Kina. Og alt det skal du da ta stilling til den korte tiden du ønsker å sitte foran PC-en eller på Facebook? Så det er mye støy. Men min påstand og erfaring tror jeg, i hvert fall hvis du har et godt spamfilter på e-posten, at det er mindre støy på e-posten enn på Facebook. Er det noen som er enige i det? E-posten gjør at vi kan, der har vi litt mer ro til å sortere. Så e-post... Ja, støy på Facebook, det mener jeg at du har søskenbarn X som har spilt kabal og har fått 82 poeng. Og så har du venninne Y som har
fått en ny eplegård på Farmville og så videre og så videre, og så har du bestemor spiste til frokost, og så har du alle sånne ting som på en måte. Ja, altså for å være ærlig, så når de jeg har nærmere 1000 venner på min jobbprofil, men jeg leser nær sagt aldri oppdateringer fra andre. Altså, jeg har nok med å få ut MIFs budskap. Jeg kan ikke lese hva, altså cirka 80-90% av disse 1000 har jeg jo aldri møtt engang. Jeg har jo en profesjonell bruk av Facebook, men mange av oss, og jeg har også en privat Facebook-profil. Men også på den sorterer jeg at noen, og det, men det kan vi ikke gå inn i detaljene på, hvordan man gjør det. Det er mulig å rydde vekk mye av støyen, både på e-post og på Facebook. Men det krever et eget seminar. Så dette er hjemmelekse nummer 2. Den kan vi ikke ta her, selv om mange av dere har jo e-post til og med på mobilen. Hjemmelekse kan være også opprette en kontaktliste. Ikke med alle vennene dine, ikke med alle e-postadressene dine, men med de som du tror kan tenke seg å ha nytte av informasjon fra MIF. Nytte av informasjon. Det som kan være lurt hvis man sender ut til veldig mange, at man skriver at hvis du vil bli fjernet fra denne e-postlisten, så gi meg beskjed. For det er veldig viktig at vi respekterer andre, som vi hørte fra Jan Benjamin i går. Og det kommer jeg også tilbake til. Så jeg skrev et forslag her. Hei, i helgen deltok jeg på et seminar arrangert av organisasjonen med Israel for fred. Og så fortsetter du med en setning av MIF, og gjerne fortelle hvorfor du ble engasjert, eller hvorfor dine venner bør gjøre seg kjent med MIF. Jeg vil dele med dere en viktig side på MIFs nettside, kolon, og så legger du inn linken, mif.no/innføringsartikler. Og da kommer man til en side der det ligger bare 10-11 artikler, artiklene som i stor grad er inne i spesialmagasinet. Og så kan du linke og kopiere inn så mye du vil. Og så til slutt, kanskje fra 1. september, er medlemskap i MIF gratis ut året. Så da har du også en oppmuntring til de for å melde seg inn. Og når du sender ut sånn e-post, så legg adressene inn på blindkopi. Ikke i tilfeltet, men legg det på blindkopi. Da blir ikke e-postene spredt for all verden. Din venn X ønsker ikke å ha adressen til din nabo Y omvendt. Legg det inn på blindkopi. Og da kan du sende til så mange du bare vil. Og så ofte som du tror. Vet at noen er åpne for å få en sånn oppdatering flere ganger i måneden. Da kan du ha en e-postadress, en e-postliste der du med de som skal få oftest melding. Så kan du ha en e-postliste fra de som du bare vil gi dårlig samvittighet en gang i halvåret, for eksempel. Ja, Benjamin. Ok. Ja. Ja. Ja, altså hvis du gjennom Google Translate så kan du bare skrive inn mif.no, så blir alt oversatt. Kan du klikke deg så mye rundt på siden som du bare vil, men at det er på engelsk. Ja, eller du kan kopiere oversettelsen og sende den i e-post, ja, så at du gjør det enkelt. Men så er det jo også sånn at mye av det stoffet som MIF har, finnes jo originalt på engelsk.
Og du, så du kan kopiere, du kan lenke til Jerusalem Post, til Haaretz, til de israelske avisene. Ofte så lenker vi fra våre artikler inn til de engelske originalartiklene, ja. Altså når man bruker Google Translate, så bør man vel nevne det at av og til så betyr setningene ingenting, og til og med noen gang betyr det motsatte av originalen. Så det rett å nevne at ingen må se alt for grundig på det som står, men liksom ta hovedordningene. Ja, alle hørte det. Google Translate kan være fint til en viss grad, men det er ikke eksakt vitenskap. Råd nummer to, del andres innhold. Det er jo det vi har snakket om. Del artikler, del videoer, del lydfiler fra mif.no. Del de fra andre kilder. Fra israelske nettaviser, fra andre pro-israelske organisasjoner. Enten det er i Europa, USA eller hvor som helst. Og det er enormt mye bra materiale å ta av. Og del fremfor alt det positive. Her ser vi fra for en uke siden. Fredag for en uke siden passerte MIF 6200 medlemmer. Da legger vi det ut som en tidshendelse på vår Facebook-side, sammen med et fint israelsk flagg. Og under så skriver vi at bli medlem du også. For jeg har jo mistanke om at mange av de over 5000 som følger oss på Facebook, mange av de er ikke betalende medlemmer. Så der er våre største potensiale for vekst, sånn som jeg ser det. Og vi får veldig mange nye medlemmer denne veien. Når vi lager aksjoner på Facebook, vi annonserer jo også mye på Facebook. Betalende annonser. Det kan vi ikke komme inn på, tror jeg, i dag. Og så må vi dele det aktuelle. Ikke del det som skjedde i forrige uke, med mindre det fremdeles er veldig aktuelt, eller du har funnet ny informasjon om det. Men del det som pågår i dag, eller det som, aller helst det som skjer i kveld. I dag skal Israels statsminister Benjamin Netanyahu tale til FNs generalforsamling. Så her har MIF laget en artikkel om hva han sier rett før han drar. Og så legger vi det ut. Han føler at han har hele det israelske folk i ryggen. Og 68 personer har sagt at de liker det. Og 3%, og 3 stykker har delt det. Den liker kan være litt farlig på Facebook. Fordi at MIF rapporterer om 5 eller 6 israelere. 5 israelere drept i Bulgaria. Og så er det lett å trykke liker, bare fordi at man ønsker at det innlegget skal bli sett av mange. Sånn kan det være masse. MIF har jo dessverre mange negative nyheter, men sånn er det jo i mange andre aviser også. Det er mange negative nyheter, men folk trykker bare liker av gammel vane, fordi at enten så er det at de liker at det kommer frem. Men da tenker jeg, da er det bedre å trykke del. Hvis det er noe som ikke er så positivt, men jeg skal ikke være dogmatisk på det. Alle forstår jo det med velvilje at når man trykker like, så er det for at det skal bli spredt. Fordi når man trykker like, så kommer det sånn at vennene kan se det. Men hvis man trykker del, så ser enda flere venner det. Og trykker man del, så kan man også legge sin egen kommentar til det. Så det er råd til de som er aktive på dette. Så kan man skape sitt eget innhold. Man kan legge ut sine egne bilder, man kan drive sin egen blogg, man kan legge ut sine egne debattinnlegg, sine egne kommentarer, sine egne videoer, og så videre, og så videre. Så der er, og der er det ingen begrensninger, og vi kan ikke komme inn i detaljene der. Dessverre. Men så er det sånn at alle vanlige regler for normal folkeskikk og god kommunikasjon, de gjelder også på internett. Det er ikke sånn at
Når vi går ut på internett, så kan vi være mer drittsekker enn det vi kan ellers. Og det hørte vi jo, vi hørte om overbevisningens kunst i går. Veldig bra, og det kan vi lese mer om i heftet. Og når det er sånn tekstbasert kommunikasjon, som på Facebook og Twitter, så får vi ikke hjelp av kroppsspråk og tonefall. Så når jeg sier noe ironisk, så kan jeg med hjelp av tonefall eller kroppsspråk, med himling med øynene og sånn, vise dere at dette mente ikke Konrad akkurat sånn som han sa det. Men hvis jeg prøver å skrive det, så faller det til jorden, eller det kan bli misoppfattet. Så det må vi være obs på. Så det er en ekstra utfordring å kommunisere skriftlig. Og det er ikke sånn at vi kan lese tanker, selv om vi får, som denne her Lego-illustrasjonen prøver å illustrere. Det er ikke sånn at vi kobler oss til hjernene til hverandre, selv om vi har sosiale medier. Så det betyr at vi trenger å ha klar kommunikasjon fra vår side, og vi trenger også gjøre det klar hvordan vi har forstått det den andre skriver. Og der lønner det seg ofte å ikke være skråsikker og bombastisk, men heller å strekke ut en hånd med et spørsmål, og så videre, og så videre. Og jeg kan love at jeg har erfaring etter disse over 100.000 innleggene i det gamle debattforumet som vi hadde. Siste råd, før, hvis det blir tid, så skal jeg vise litt mer. Husk MIFs formål og grunnlag. Det må jo være sentralt for oss når vi skal begynne å kommunisere om Israel i de sosiale mediene. Gjennom saklig og allsidig informasjon om Midtøsten-konflikten, det jødiske folk og dets historie ønsker MIF å skape en dypere og større sympati for Israel og det jødiske folk. Det er jo det som ligger som grunn for alt det vi driver med. Og det må også ligge til grunn når vi snakker om Israel på sosiale medier. Især hvis vi gjør det i kapasitet av å ha et tillitsverv i MIF, eller noe som antyder at vi uttrykker oss som medlemmer av organisasjonen. Og Odd forklarte det sånn i en artikkel fra 2002. MIF tar utgangspunkt i hva folk flest i Israel, altså de store gruppene i Israel, tenker. Og oppgaven vår er å forklare folk som forstår norsk, hvordan israelere flest tenker. Så vår oppgave er ikke å mene så mye selv om alt mulig, om hvordan Israel skal løse konflikten, hvor mye de skal gi der, og hvor mye de skal angripe der. Vår oppgave er å formidle israelernes eget syn. Først og fremst. Både de største gruppene, og ikke minst Israels lovlig valgte regjering. Det var jo det som med litt andre ord ble nedfelt som MIFs informasjonsstrategi på landsmøtet i år 2000. Greit, vi har 5 minutter til før vi skal ha lunsj. Ja, så da kanskje jeg ikke skal. Men her ser vi eksempel på gruppen nordmenn som støtter Israel. Her ser vi eksempel på. Det er en ting jeg må vise dere. Her ser vi denne her siden vår. Der vi ser at det er 5260 som liker. Så har Facebook en såkalt innsiktsside. Og de 5261 personene som sier at de liker MIF, de har til sammen 1,5 millioner venner. Så der ser vi hvordan potensialet er. Og hvis vi lærte, altså i å nå ut, men selv om vi bare tar 10% da, av de 1,5 millionene, så blir det et veldig betydelig tall. Så vi kan nå ut til gratis ved å ta oss tid til å
trykke del ved å ta oss tid til å kopiere den linken og legge den ut i nyhetsfeeden vår og så videre. Så her mener de da at ukentlig, at MIF har hatt en ukentlig rekkevidde. Det vil si at folk har sett dette. Igjen, det betyr ikke at de har sett det, men det har kommet opp på skjermen deres på en eller annen måte. Over 200 000, og det er fordi at vi også nå disse dagene, i løpet av de siste ukene, så har vi brukt rundt 500 kroner i døgnet på annonsering på Facebook. Ja. Ja, hvis du går, ja, der er, du ser om de er i Norge, om, men du kan ikke, du ser ikke så veldig brutt ned, for det er avhengig av hva de selv har lagt inn av informasjon om bosted. Ja, Twitter, bare la meg vise Twitter. Det som sorterer, på Twitter er det mer støy enn noe annet. Twitter er en stor fest der alle snakker i munnen på hverandre. Så hvis man skal høre noe der, så må man, eller det man hører er bare akkurat de siste uttalelsene. Den siste skålen, ja. Men man kan lage lister, sånn som nå, så har jeg altså over 4000 navn som jeg følger, men så har jeg en liste med 65 medlemmer. Med folk som jeg vil lese. Nå er det en som jobber for oss, Andreas Fagerbakke, som har hjulpet meg med å lage denne lista. Så her fra toppen så ser du, her er det en israelsk journalist, eller redaktør er han vel, i Israel Hayom, som for 7 minutter siden la ut at nå ser det ut som en ny flotille, en Gaza-flåte, kommer fra Gaza fra Sverige. Og så skriver han, hva med Syria? Skal dere ikke dra til Syria? Og det er jo det er et fint poeng, så da trykker jeg retweet. Og da får alle de journalistene i Norge som hadde litt hangover i dag morges, og som var litt tidlig med frokosten, og som nå logger inn på iPaden sin på Twitter, og som går inn akkurat nå de neste minuttene, de har sjans for å se at jeg delte det. Men de som går inn klokka 3, de vil ikke se det med mindre de har spesielt interesse av hva mif.no deler på Twitter. Jeg håper det illustrerer det. Ok, vi skal egentlig ha lunsj nå 12:30, men to spørsmål hvis dere...